Yo lads, hva skjer? Vi var til en liten kjapp informasjonsside her på min kanal. Og i dag, folkens, ønsker jeg nå også bare release Pipsy Gang sin Discord-server. Den Discorden her nå består av ca. 230 medlemmer, men jeg ønsker å få opp til 300 medlemmer. Så hvis du ikke har joinet den Discorden her nå, så anbefaler jeg å gjøre det. Discord-linken er nede i description her, så jeg sier det en gang til nå. Gå og join Discord-server, er det grei. Ellers, folkens, så er dette da en Discord-server hvor du kan chatte med oss fra Pipsy Gang. Du kan chille, du kan være i forskjellige rom her, hvor vi da har en musicbot som du kan bruke. Samt, det er masse kule ting her. Jeg vil bare si nå med en gang at dette er en litt sånn drøy Discord, så hvis du liker litt drøye memes, litt sånn der, litt drøy snakking og sånn, så er dette Discorden for deg. Vi godtar det meste, vi godtar til en viss grad roasting av hverandre, samt drøye memes og så videre og så videre. Så hvis du ikke har gjort det, folkens, join Discorden vår, er det grei. Det er da, som jeg sa i sted, en liten Discord-link nede i descriptionen her, så husk det, folkens. Og jeg vil bare oppdatere litt at det kommer snart en ny video. Det nærmer seg slutten for meg på YouTube, men vi får se når jeg vil bestemme å gjøre det. Men det er ikke alt for lenge til. Jeg prøver bare å gjøre det siste jeg kan nå, lage de siste videoene. Jeg vil bare også informere kjapt om at det kommer opp snart en server. Jeg bare sier nå, litt sånn forskudd på hva som kommer. Det er en server som heter thedivemc.net, tror jeg. Litt utsikker, men jeg tror det er .net eller .no som skal komme opp. IP-en vil i hvert fall komme opp i skjermen her nå, så dere ser den. Så den kommer snart opp, og hvis du ikke har gjort det da, så anbefaler jeg å gå på forumet deres. Den ligger også nede i desk her. Samt, join Discorden vår, vær så snill. Jeg skal også ha en live Q&A på Discorden min, og jeg skal også ha en livestream fra Discorden min, hvor det da blir selvfølgelig live Q&A. Samt et par andre ting, events jeg skal ha på livestream som skjer på Discorden. Så hvis du ikke har gjort det, så må du join Discorden og få med på det. Jeg skal også ha en Snapchat Q&A. Som kommer snart, så bare hype for det, men det første som vil komme da er en live Discord Q&A hvor jeg henter dere inn et rom, og dere kan snakke med meg og stille meg spørsmål live. Så, folkens, gjør det nå, join Discord, trykk på linken nede i desk her, og kom dere inn, vi snakkes, peace out.